Dagens første innringer her på åpen linje kaller seg for fotballgutt. Hva er det du har på hjertet som du vil si til oss? Jeg skal bare fortelle en liten historie. Det var for noen år siden i Skien. Det var Tore Andersen, han skulle kjøpe en bil til klubben. Og han ville ha en sånn luksusbil da. Og håndlykken han ville ha elbil. Fordi håndlykken er miljøbevisst og tenker på solceller og sånt noe. Og Tore, han begynte å leite i utlandet på noe som heter eBay. Og det var han betalte med noe som heter PayPal eller noe, det er noe sånt på nett eller noe sånt da. Og det er jo helt utrolig da, men det som dukket opp i Skien, 3 uker senere, det var en nigeriansk kantspiller. Nei, det er jo kaos fra A2, hadde ikke vært for den telemarksmodellen min, så hadde aldri vi i Odd vært høyere enn Norsk Tippingliga, det er jeg helt sikker på. Ja, jeg er jo litt usikker på hva dette har med emosjoner og kjærlighet å gjøre, men vi får kanskje tolke det som om fotballgutt har et forhold til noen som han nå har havnet på kant med, eller noe sånt.